Dzień dobry. Państwowe Centrum Kontroli Osób Wjeżdżających do Norwegii z tej strony. Moje imię Magdalena. En person har ankommet Norge fra Polen og får nå en telefon på polsk fra en veileder ved det nasjonale kontrollsenteret for innreise. Odbyva pan kvarantanne w hotelu kvarantannowym? Alle som reiser inn får en slik oppringning, men siden senteret ble åpnet i februar, har de prøvd å kontakte 150 000 personer. Bare halvparten har svart. De som vi tar kontakt med, som ikke svarer, der blir det sendt ut en automatisk SMS med informasjon om at vi har ringt og hvorfor vi har ringt, og informasjon om karanteneregler. Senteret som ligger i Tønsberg skal blant annet kontrollere at folk som reiser inn i Norge følger reglene for testing og karantene, og hjelpe kommunene med å følge dem opp. Cirka 4-5% av samtalene ender med at kommunene får varsel om mulig brudd på innreisereglene. Hvis vi mistenker og tenker at det kan være et brudd på reglene, så huker vi av for det i registret, og så får kommunen en rapport. Så da er det de som må følge opp eventuelt kommunen? Ja. Så vi bistår jo kommunen med det. Helsedirektoratet hadde gjerne sett at flere svarte på telefonen, men mener likevel ordningen er en viktig årsak til at importsmitten har sunket kraftig de siste månedene. Det er veldig mye bedre nå. Vi ser at vi har lite importsmitte til Norge, selv om det er nærmere 35-40 000 som faktisk kommer til landet hver uke. Men det fungerer mye, mye bedre enn det gjorde, og dette senteret gjør en kjempejobb. Senteret har 70 veiledere som snakker 9 forskjellige språk.